I dag skal jeg møte en tidligere barnestjerne som spilte inn sitt første album som femåring. Og i løpet av de 12 neste årene solgte hun 120 000 eksemplarer av det som totalt ble 8 album. Så ble det helt stille. Jeg skal møte Lisa Børud på Bårdar Danseinstitutt i Oslo, der hun er student for andre året. Nå er hun i full gang med forberedelsene til den internasjonale finalen i Melodi Grand Prix, der hun skal være med Alexander Rybak som korist og danser. Vet du hvor Lisa Børud er? Men i dag har hun tatt seg fri for å være sammen med meg. Jeg bare venter her. Hei! Så hyggelig, ja. Ja, så hyggelig. Vi tar en klem. Jeg vil gjerne ha en klem. Og så her, vet du. Ja. Nå er vi på bål her, altså. Det er vi. Jeg tenkte du skulle vise deg litt rundt. Ja. Kanskje vi bare skal gå inn her, for her er jeg ganske mye. Ja. Vi hadde faktisk forestilling i stad. For publikum, hvor vi sang og dansa. Ja, hva slags publikum har dere da? Da er det folk på skolen. Yeah. Ja. Hva har du dansa i dag? Vi hadde musikalnummer. Og vi er jo en hiphop-klasse, så det var spennende. Ja, men det var noe av det du fikk, var det ikke noe av det du fikk nesten best tilbakemelding på Stjernekamp? Jo, det var jo det. En musikalgreie, ja. Jeg synes jeg leste det og så det. Ja. Ja. Det var faktisk det. Så du var stjerna i dag, du, altså? Høsten 2017 sjarmerte den 21 år gamle jenta fra Arendal hele Norge med sine opptredener og tolkninger i NRK-serien Stjernekamp. Karrieren til Lisa Børud starter omtrent i det hun er i stand til å gå. Allerede som femåring debuterer hun som plateartist. Og gjennom barndommen turnerer hun rundt på møter og konserter i hele Norge. Lisa Børud vokser opp i en musikalsk storfamilie, der både besteforeldre, onkler, tanter og foreldre bidrar i den kristne familiegruppa Arnold B. Family. I løpet av barneåra selger Lisa over 120 000 plater, gir ut flere musikkvideoer, og sangene hennes synges på de fleste barnerom rundt om i Norge. Men så blir det plutselig stille rundt Lisa. Og i kveld skal vi finne ut hva som skjedde med den unge jenta som har vært med på å prege en hel generasjon med norske barn. Jeg ble født i 1996. Det er så ungt, vet du. Forrige uke. Nå følger jeg tilbake på skolen. Akershus sykehus. Og da blir du født inn igjen, familie. Hva skal du si om mor og far? Hva skal man si om mor og far? Jeg er født i en veldig, veldig trygg familie. Og så er det en veldig musikalsk familie. Ikke sant? Så jeg har vært heldig der. Jeg var med på konserter fra jeg var i magen. Konserter? Hvem er det som har holdt konserten? Da var det altså Arnold B. Family, kalte de seg. Og det var farmor og farfar, mamma og pappa, tanta mi Linda, onkel min Thomas og onkel Ole. Nå må vi få med oss det da. Skal vi se. Ok, så hvordan skal vi tegne dette her da? Kanskje vi må tegne en strek? Ja, hvorfor ikke? En strek er alltid et fint utgangspunkt. Ikke sant, ikke sant. Så det var der. Yeah. Og så gikk det da 4 år. Var du fortsatt enebarn da? Nei. Sånn cirka her. Så fikk jeg en lillesøster som het Sofie. Det er 2 års mellomrom mellom oss. Og vi bodde da i Oslo-området til jeg ble 4 år. Så flyttet vi til USA, LA, et halvt år. Og så flyttet vi til Sørlandet. Det glade Sørlandet. Når oppdaget mor og far ditt talent? Eller lå det bare i kortene? Det lå ikke i kortene. Det var faktisk ikke noe de tenkte fra starten. Men de så interessen min, og den var veldig stor. Så da bare spurte de en ettermiddag om jeg hadde lyst til å spille en CD. Og da sa jeg ja. Hvor gammel var du? Jeg var vel 5 da vi startet. Jeg husker min første opptreden. Det var i Sarpsborg. Det var 3000 mennesker på torget. Jeg tror jeg sang 3 sanger. Men det funket tydeligvis bra.
Debuten i Sarpsborg blir startskuddet på en hektisk periode for Lisa. Og i løpet av noen få år spiller den unge jenta inn hele 8 album. Flere av platene er spilt inn i familiens studio i Arendal med faren Thomas som produsent. Og nå har vi ankommet byen langs Sørlandskysten, der første stopp er skolen hun gikk på. Er du liksom Arendal litt, eller? Da er jeg det. Jeg er jo liksom, jeg er oppvokst på Grimstad-sida. Gikk på skole i Grimstad kommune. Ja. Og gikk jo i toget i Grimstad. Vi skal ikke på skolen her i Arendal, nei? Nei, vi skal ikke det. Vi skal til Grimstad kommune. Men jeg har nok mest forhold til byen Arendal. Her på venstre hånd her har men dette er skoleveien din, liksom? Mm. Barneskolen. Den ser akkurat helt lik ut. Gjør det? Ja. Så kan vi gå ut og se litt. Kan vi ikke det? Jo. Det er alltid gøy å komme tilbake til sånn barneskole. Ja, det er skikkelig koselig, faktisk. Er det sant, eller? Ja, ja, ja. Så det her er men du? Bakke. Du ga ut din første plate når du var 5,5. Ja. Du har solgt 120 000 album. Mm. Jeg synes jeg så deg i høyt og lavt i de barneårene der, eller? Har du tenkt senere at du kunne vært en sånn de årenes Marcus og Martinus? Oi. Ja, men nå må du være med litt. Ja, nå må du være med, fordi at du fikk tilbud fra Disney. Ja, de ville at jeg skulle komme over og jeg ville liksom satse litt på meg, da. I Disney? Disney i USA. Mm. I starten så syntes jeg det hørtes veldig, veldig gøy ut. Men når jeg fikk høre hva både de der borte sa at jeg måtte gjøre, og hva foreldrene mine sa, i forhold til at de skulle ha full kontroll over meg, de der borte. Og mamma og pappa fikk ikke være med på noen avgjørelser eller noen ting, så landet jeg på at det er ikke så lyst til. Hvordan reagerte klassevenner og klassevenniner? Altså, de hadde jo liksom stjerna i klassen. Det merket jeg egentlig ikke så mye til. Jeg var jo liksom 6 år da jeg startet, og da startet jeg på skolen også. Det var kanskje mer når jeg begynte på ungdomsskolen videregående, hvor folk syntes det var mer stas. Men på barneskolen var det ikke så mye snakk om det, egentlig. Og det var egentlig veldig deilig. Fordi da fikk jeg bare være meg. For meg er det ikke lett å skjønne at du ikke gikk rundt på skolen her som barnestjerna. Men det er litt gøy å høre, da. Jeg gjorde faktisk ikke det. Da var jeg jo enda mer genert. Ja, er du genert? Ja, jeg er nok sånn genert av natur. Altså, jeg skal ikke lyve og si at jeg ikke liker oppmerksomhet. Men man gjør jo det. Må du forbi en genanse? Det er av og til liksom å kjenne at ok, nå skal du fremføre, nå er du artisten her, på en måte. Så det er ikke sånn at det bare kommer naturlig, nå skal jeg synge overalt, nå er jeg liksom stjerne. Det er noen som vikker til meg. Der er det! Det er fans her! Det er ikke dårlig, altså. Hold høy på de der. Vi forlater Lisas gamle skole, men i det vi reiser får jeg et lite glimt av hvordan det må ha vært for Lisa i barndommen. Se på det. Så morsom. Ja. Hallo! Hei! Folkens! Ja, selvfølgelig kan du det. Eller to. Så koselig! Nå må vi nesten kjøre. Bare kjøp det. Ha det bra! Det var jo gøy. Hvilken gjeng, ja. Når oppdaget du at dette å synge og være barnestjerne og gi ut plater og holde konserter ikke var noe gøy lenger? Da var jeg vel kanskje 15-16 år. Da begynte det å bli litt tungt. Hva var det som skjedde? Det var nok stemmen som var den største faktoren.
Kom du stemmeskiftet? Ja, jeg tror det var det som skjedde med meg, altså, fordi jeg sleit veldig med å komme opp på toner, og hadde jo alltid sunget kjempehøyt, og hadde jo ikke noe problem med noen ting på det planet. Men plutselig så ble alt veldig tungt. Det er flere ting som spiller inn, da. Faren min er syk, så han begynte å bli veldig mye dårlig. På den tida, samtidig? Han har egentlig vært syk siden jeg var født. Så han har fibromyalgi. Hva er det? Det er muskelsmerter i hodet og nakken. Det har jo egentlig preget hele livet. Men som også var med i den avgjørelsen av å ta en pause. For han har blitt verre etter hvert, eller? Mm. Han hadde heller ikke orket mer etter det? Nei, jeg tror de trengte en pause. Og moren min fikk... Dette er smerten i livet ditt, egentlig. Ja, det er jo de tingene som er tungt for familien, rett og slett. Og det er reelt nå også. Vi ankommer hjemmet til Lisa for å besøke mamma og pappa. Kan du bare gå rett inn? Ja, pleier å gjøre det. Må du ikke ringe på? Ja da, hallo! Det er ikke noe behov. Du ringer. Hallo! Det er såpass. Hallo! Egil her, vet du. Så hyggelig. Jeg gjør sånn. Du, hei da. Tenk altså. Halla, halla. Hyggelig å se deg. Lenge må det. Så fint. Jeg bare ordner litt, ja. Her bor dere. Her bor vi. Her bor vi. Kom inn. Jeg sier her bor vi. Bare ta hentet. Å, så hyggelig. Ja. Se her. Her er det sørlandsk. Er det mormor som har bakt det? Ja, hun bidrar, vet du. Er det lov å sitte? Ja. Men er det litt programmert at hvis man er født inne i Børe-familie i et eller annet ledd, så har du bare en vei, og det er det sena, liksom. Det finnes ikke noe annet liv. Man velger jo ikke selv som femåring å bli artist. Det er jo mor og far, det er mor og far som velger det. Absolutt. Til en viss grad så kan man velge det, men altså, utgangspunktet var jo at hun hadde en veldig spesiell interesse for musikk. Altså, jeg jobbet jo som musikkprodusent, og hun kunne sitte inne hos meg og bare sitte og høre på hva jeg dreier med i en time eller to. Og jeg snakket med Lisa, så er det jo en oppegående jente som på en måte har levd et lykkelig og enkelt, litt ukomplisert liv på mange måter. Men når jeg berører din situasjon, så kommer jeg bort til smerten i Lisas liv og skjønner på en måte at dette er vondt. Det er en smerte. Og den har jo jentene fått kjenne på. Men jeg tror vi har snakket litt underveis og kommunisert på det. Men jeg ble dårlig når jeg var 20 år. Jeg har vært dårlig hele tiden. Du har det? Mm. Hvordan oppdaget du det? Jeg oppdaget det at jeg hadde begynt å få veldig vondt i huet. Og så ga det seg ikke. Det bare fortsatte å... Fortsatte. Så det var jo litt sånn todelt med det at vi slutta, for at det var jo på tide for Lisa å gjøre noe annet. Mm-hmm. Å være noe annet enn en barneartist. Samtidig så kom jeg til et punkt også hvor det gikk ikke mer. Hvor lenge snakker vi om her da, hvor du egentlig ikke synger og ikke er artist? Det er cirka fra 16-årsalderen. Ja. Og da var det liksom dansen som tok litt over. Er det derfor du veksler litt over mot dans? Ja, egentlig. Ja vel. Og den følelsen har egentlig sittet helt til Stjernekamp. Er det sant? Mm. Det
jeg kan huske den første sendingen, det var intenst for hodet. Jeg var så nervøs. Var du nervøs? Om jeg var nervøs, ja. Men den følelsen av å være først nervøs, men så prestere etterpå, det er den beste følelsen. Det var så deilig, det. Å komme ut med en sånn selvtillit etterpå. Så vet ikke jeg om det er den 8. runden eller hva det er, men på et eller annet tidspunkt så er det i hvert fall fram til noe hvor du kan synge noe selvvalgt. Mm. Og så velger du farfars sang. Ja. Kjærligheten seirer. Hvorfor valgte du akkurat den sangen? Jeg valgte den sangen fordi det er en litt sånn anthem på en måte, på familien. Og det er gjerne den sangen vi synger til slutt, hvis vi har en familiekonsert, da. Jeg vet at den hadde betydd veldig mye for familien. Så da valgte jeg det. Og så er det en fin tekst. Den er liksom så elementær i hva vi tror på. Ondskapen må vike, og ja, hat smelter ned. Det er liksom så sterkt. Hvordan preget troa hjemmet deres, mor og far, og det dere gjorde sammen hjemme? Altså, det har jo vært en veldig, veldig stor del av livet mitt hele veien. På hvilken måte da? Vi har jo bedt sammen på aftenbønn. Jeg husker at vi sa Fader vår hver morgen før vi gikk ut av døra. Ja, vel, en og en, eller? Nei, sammen. Jeg og mamma og Sofie. Og så hadde vi en andagsbok som vi leste om morgenen, som barneandagsbok. Det har vært en del av hjemmet hele veien. Har du noen sånn fornemmelse av om denne troen på noe tidspunkt skulle bli din tro? Mm. Overgangen her fra barn til tenåring. Mm. Hvordan var det? Så det var vel rundt ungdomsskolen, hvor jeg tok en mer personlig bestemmelse. Jeg var med i ungdomsmiljøet, og så døpte jeg meg da jeg var 13 år. Ja. Mm. Var det en personlig beslutning som du tok? Mm. Det var det. 13-åring. Mm. Det husker jeg. Er det sant? Ja, ja. Hvorfor ble dette viktig for deg? Det er jo det viktigste du kan gjøre i livet. Å velge å følge Jesus. Mm. Og hvis jeg nå hadde hatt denne samtalen med deg om 2 år. Mm. Det har jeg jo ikke, for den har jeg nå. Mm. Hva skulle du ønske hadde skjedd på de 2 årene? Jeg ønsker at jeg kan leve av musikken. Men også at jeg kan få spre Jesus på en eller annen måte. Gjennom den plattformen. Sånn folk har lyst til å høre mer. Vi skal avslutte reisen i Oslo, og kontrastene kunne ikke vært større for Lisas del. Fra Stjernekamp-deltaker og Melodi Grand Prix-finale, til korist og forsanger i en av byens kirker. Men det er hit Lisa ønsker å ta meg med, til Philadelphia-kirka, dit hun reiser så ofte hun kan på søndager. Men kirka har alltid vært viktig for deg? Altid. Jeg har en familie som har vært engasjert i kirke i alle år. Så da ble jeg også det. Det har alltid vært viktig for meg å være i menigheten på søndager. Ja. Rett og slett. Hva er det som er forskjellen for deg å holde konsert og det å synge på en gudstjeneste sånn som nå? Oi, det er veldig forskjell. Er det det? Ja. Veldig stor forskjell. På en konsert så skal du jo fremføre noe. Og du har publikum som hører på det du synger. Kanskje litt mer passivt. Men
her skal du faktisk rette blikket oppover og ikke på deg selv. Så det er en helt annen fokus, egentlig. Veldig mange som vokser opp i en menighet, også som dette, mm. har jo behov for å frigjøre seg, kanskje gjøre et opprydd. For noen er det nødvendig med et opprør. Mm. Har du ikke noe sånt i dag? Jeg har ikke hatt noe behov for opprør, nei. Og takk og lov for det. Veldig glad for det. Jeg har egentlig bare sett noe mer og mer at jeg trenger å være her hver søndag. Jeg trenger det. Det er og har vært en så viktig del av livet mitt. Å rette fokus oppover, og ikke på seg selv og alle sine egne problemer. Men, og stressende ting og så videre og så videre. Men å bare rette fokus opp på Jesus. Det var deg som ville hit, at vi skulle slutte her. Mm. For du mente at dette var reisen igjen. Mm. Det har vært utrolig hyggelig å følge deg på den reisen. Jeg glemmer å se deg og høre deg igjen. Jeg har gjort det mange ganger. Mm. Så ønsker jeg deg Guds velsignelse. Det beste jeg vet. Lignende. Så fint.